Hjertelig velkommen til torsdagskveld med Alternativ Media. Jeg, Ronny, Anneli dukker opp etter hvert. Vi kan først si at vi skal på Arendalsuka I år. Vi kommer tilbake til nærmere, og vi skal snakke om det evige konstante hatet og volden mot hvite. Og det øynes en repatriering. Først og fremst afrikanere og løsninger har, som vi begynner å øyne mulighetene for, kommer kanskje fra litt uventet hold. Fra Afrika selv og Russland. I tillegg så skal Anneli dukke opp etter hvert og snakke litt om din du kan kalle det overfall og en trakassering av opplevd fra Sofia og en 3-4 av hennes venner, de kommunistene der. Vi kommer tilbake til det litt senere, men la oss starte litt sånn direkte på virkeligheten her. Det her videoer som vi har sett mer enn nok av. Dette fra Finland I tilfellet, men sånn ser vi over hele Europa og Vesten. Det innvandrergjenger som trakasserer europeiske barn, og vi viser nok en gang bilder som le av å se. Bare skjer I virkelighet da. Ja, det der virkeligheten, det vet du, det ikke noe morsomt å se på, og det der vil skje din sønn eller din datter eller ditt barnebarn, jeg sverger det vil skje på et nytt tidspunkt, hvis ikke noe skjer, repatriering, det oss eller dem, send dem hjem. Vi må nødt å ta på alvor de politikere som sa til folkene her, skal få komme inn I landet vårt, så lenge det var krig I hjemlandet, og så skulle de hjem igjen etterpå. Hvis det rasistisk å sende tilbake folk, så må du ta det opp med dem som lov det der. Bare følg, hold løftene. Og alt det der skyldes ganske enkelt en hatpropaganda som foregår over hele Vesten mot hvite mennesker. For eksempel antirasistiske organisasjoner, som alltid fremstiller hvite som de slemme når det gjelder rasisme. Du får aldri se denne type rasisme som pågår mer og mer hele tiden. Ta noen eksempel på Sør-Afrika. Der kan du se hvordan det blir når hvite blir I minoritet I et land. Nå har jo folk vært I minoritet, hvite vært I minoritet I Sør-Afrika hele tiden. De har en spesiell apartheid-historie. Men uansett, det blir ikke noe mindre rasisme I hvert fall etter at de svarte tok makten. Her skal vise frem fra en fotballstadion. Jeg tror det 100.000 mennesker har hørt som var til stede. Som sier rett og slett drep de hvite, drep bønderen. Og det din organisasjon etter for Economic Freedom Fighters, det selvfølgelig da en ytre venstre organisasjon, en marxist-leninistisk parti, som har faktisk over en million medlemmer, så det her ikke, det ikke noe småtteri. Ta en titt på hva som sies, og hvordan det sies I Sør-Afrika, uten at omverden bryr seg I det hele tatt. A political slogan. Det altså cirka 1000 ganger verre enn hvordan Hitler uttrykte seg når han snakket om jøder på 30-tallet. Og det massiv oppslutning, og det drepes hvite for foten nede I Sør-Afrika, uten at noen bryr seg I det hele tatt. Sånn blir det når europeere blir minoritet I et eget land. Jeg sverger, og jeg kan love deg med 100% sikkerhet. Jeg kjører sendingen her som om det live, så vi sitter og
og fiklet og tuklet på bordet, men det som sagt, det på grunn av at vi såpass shadowbanna på livestreamingen, virker som vi skal teste på en måten her nå. Og det her legitimerer selvfølgelig overalt. Her har du en barna I Sør-Afrika, svarte barn I Sør-Afrika, hør om de tar etter sine voksne. Og det her det kilde bor, altså boeren, det den nederlandskættede delen av den sørafrikanske hvite majoriteten. Det drepes for foten av det her, som sagt. Og det her skal vi se en liten videoklipp, det en egen ved der. De har begynt å sette opp kors for hver drepte hvite farmer, altså bonde og I Sør-Afrika. Bare følg med på den her litt og hør. This video is every farm murder that's taking place in South Africa. And the crosses go for miles and miles. De har satt opp kors for hver drepte. No government in the world should support this government. If you are, you are complicit in genocide. Watch the video. Det går på milevis, og hvert eneste kors som vi ser her, det hvite bønder, hvite mennesker som drept I rasistiske drap. Rent rasistiske drap, og ikke bare at de får en kule I hodet, men de blir torturert på det groveste. Alle av dem, og det pågår I det uendelige, og det stopper aldri, og det snakkes aldri om. Så, bare sånn at du vet, hvordan blir det å være en minoritet? For hvite I Europa, som vi på kraftig ved til å bli, matematisk så det fullstendig uunngåelig. Fra venstresiden I politikken så sier det, sies det bare til en konspirasjonsteori. Men det merkelige, det som kan være løsningen, hvertfall for den svarte delen av, eller den afrikanske delen av innbyggere I Vesten, I hvert fall en del som ikke tilpasset. Det noen få som, eller det noen som gjør en bra jobb, som bra borgere, som bedre mennesker enn meg. Vi skal ikke skue alle over en kam, eller hva det heter, men det gjøres jo mot hvite. Når vi blir angrepet som gruppe, så må vi forsvare oss som en gruppe, og ikke bare være enkeltindivider. For noen dager siden så var den avsluttet den der Russia-Africa Summit. Det var en et møte, et stort viktig møte med afrikanske ledere og Russland, hvordan de skal stake ut fremtiden for Afrika. Jeg synes det høres veldig lovende ut. Det er en økonomisk og en humanitær møte med dets formål. Til stede så var det 15 statsledere. I vestlige medier så blir det ofte fremkalt som at det var bare 15 statsledere av 54 nasjoner I Afrika som møtt. Men det skjer her. Head of states, det statsledere, presidenter. Men det de ikke har snakket om da, alle de andre som høytstående, for eksempel statsminister, du har en president, så har du en statsminister, og så det ministre
i all hovedsak her, vicepresidenter, viktige, høytstående folk som var stilt fra andre nasjoner. Så det var vel en omtrent, jeg hørte det var en 40-49 eller noe sånt av de 54, så det er en stor oppslutning blant de her. Og det går ganske kort og greit ut på det de staker veien for, er at Afrika skal bli frigjort fra den koloniseringen som pågår fremdeles faktisk. Afrika er et veldig rikt kontinent, men det er fremdeles gamle kolonierer som Frankrike som biter seg fast i områdene der og utnytter ressursene deres. Flere afrikanske ledere lurer på hvorfor all verden, de som har all gull, diamanter og all mulig slags ressurser, hvorfor de skal samtidig be om hjelp til Vesten. Og når de begynner å bryte seg ut av det der, så er det ofte det at, eller det er den vestlige måten å gjøre det på, at de bruker forskjellige motsettende grupper, oppgjørsgrupper, støtter ofte sånne islamister, for å lage kaos og bråk i landet deres. Det her er det faktisk, skal vi se, allerede så har Russland tiltak mot det. Wagner-sjefen var godt representert og var skjedd på det møtet der også. Allerede tidligere så har Wagner operert i Afrika med å slå ned på den type vestligstøttede opprørere som er for å destabilisere og straffe land som vil stå på sine egne ben i Afrika. Hvis vi fortsetter i den trenden her, så er det utrolig positivt. Det vil si at afrikanske land greier seg selv, og vi kan handle med dem på den måten Russland og Kina kanskje gjør. Spesielt Russland, noe synes jeg er veldig positivt det her. Det vil si at det er mindre behov for uhjelp, og det vil være afrikanere som ikke bare slutter å reise til Europa, der de har mye større vanskeligheter med å tilpasse seg, men de kanskje reiser tilbake, altså repatrieres til de landene som er først og fremst sentrale, og som har begynt å slå seg sammen for å bryte seg ut av den koloniseringen fra Frankrike, det vil si Mali, Burkina Faso og Niger. Der har det vært statsgrupp som har blitt kanskje negativt omtalt i vestlige medier, men som folket nede der elsker. De såkalte demokratiske valgene som var tidligere antagelig like lite å stole på som vestlige valg. Og det her er militære ledere som er nasjonalister som setter sitt land foran globalisme og egen rikdom. Og spesielt i Burkina Faso så har jeg lagt merke til en president, eller flere som har lagt merke til han nå siste, Ibrahim Traore. Afrikas yngste president, han er bare 35 år, så, som har noe fornuftig å se. Hør hva han sier, eller du kan ikke høre hva han sier, for det er så veldig mange som kan fransk og være seere, ikke meg ærlig, men vi kan høre på, jeg leser teksten i hvert fall, så er det del av det som jeg er inne på her. Følg med nå. Avec une nature généreuse, de l'eau, du soleil en abondance, l'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. L'Afrique est un continent affamé. Et comment se fait-il que les chefs d'État traversent donc le monde à mendier? Voici les questions que nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là. Nous avons l'occasion de tisser de nouvelles relations. Et j'espère que ces relations puissent être les meilleures pour donner un meilleur avenir à nos peuples. Said to have been a shy but intelligent boy. Yes, yes. Kort sagt, men han sier jo egentlig det litt oppsummert det som han sa der. Og tenk på det her nå. De som igjen nå har sett vår film som heter Hvem er verden? Vi vet, den eliten i verden her, de har kontroll på alle slags typer ressurser eller ønsker å ha det. De har kontroll på de afrikanske ressursene, og de vinner på flere måter. Også det europeiske folk, afrikanske folk og vanlige arbeidere verden over taper på den gjengen her. Først så har de utbytte av alt de selskapene, la oss si gruver i de afrikanske landene, gullgruver, diamanter, alt mulig, uran, og tjener masse penger på det. De skaper konflikter hvor det selges våpen til begge parter i Afrika, og de tjener penger på det våpensalget. Det blir humanitære katastrofer, som det er ikke stater, ikke norske stat, eller amerikanske stat, eller europeiske stater som hjelper med uhjelp.
Men de statene gir penger til NGO-er, altså non-government organizations, ikke-statlige, private organisasjoner, som eid av de samme som eier verden, som eier våpensindustrien, som eier media, som forteller om alt det der. Og de tjener grovt med penger på, det, på den type uhjelp. Ofte så er det kanskje maks 10% som kommer fram til dem som trenger det, mens det er samme som setter i gang samme elendigheter, tjener seg enda rikere. Og så skal herrene her flykte til Europa. Der det er private asylmottak, og det er masse private aktører som i en eller annen måte er forbundet til gjengen der, som tjener penger på den biten også. Og de vet at vi passer ikke, altså, det er, vi er forskjellige folk, det fungerer ikke, og det er, viser seg, spesielt Sverige, Frankrike, og andre land, at det blir bare elendighet av hele greia der, for begge parter. Samtidig som afrikanske land blir tømt for sine beste arbeidere, som er unge menn i stridsdyktig alder. Hva er det som skjer når det brytes opp med den avtalen, eller den, det V-kartet som begynner å tegnes sammen med Russland nå? Det er det at de blir selvstendige, de trenger arbeidsfolket sitt selv, afrikanere drar tilbake, Afrika greier seg selv, og hvis at min levestandard går litt ned, på grunn av at afrikanerne får forvalte sine ressurser selv, og vi må kjøpe det av dem, så er jeg villig til det. Jeg er veldig villig til det. Men jeg er ikke villig til å gi at fra statskassa, fra våre skattepenger, så skal det brukes penger som går til de der NGO-erne. For at vi må hjelpe dem. For det første så er de NGO-erne, eller eierne av det, som ødelegger de landene, som lager konfliktene, får folk drept, og får folk til å bli fattige, sånn at vi må hjelpe dem, eller at vi må hjelpe dem som økonomiske flyktninger hit. Det er jeg ikke villig til å gi fra meg. Men Afrika, for afrikanere, jeg støtter Burkina Faso, så militærkuppet i Burkina Faso, Niger og Mali, støtter jeg 100%. Jeg støtter de afrikanske lederne. Og bare vent og se, så får vi se demonisering i landene der nå, for det som bruker normalt å skje, det at det begynner, starter plutselig en demonisering tilfeldigvis av han lederen vi så her i sted. Og så er det opprørere som skal som er såkalt demokratiske forkjempere, som er støttet av det samme gjengen som eier verden, NGO-er og alt det der, for å lage kaos i landet, sånn at vestlige styrker, NATO-styrker, FN-styrker eller noe, må inn for å hjelpe dem å rette opp det der. Den tida ser det ut som det kan bli slutt på. Og hvis jeg takker Russland veldig for at de rydder opp dette her, bare send og ta gjerne og kommenter i kommentarfeltet, del sendingen, trykk liker og så videre, for det hjelper oss å få det her ut. Det er veldig viktig med kommentarer og delinger og likes, faktisk. Gjør det. Bare for å vise hvordan han der, Ibrahim Traore, ble mottatt i hjemlandet sitt. Da han kom tilbake etter det Russland-møtet, hvordan reagerer folket? Folket er begeistret. Burkina Faso er ferdig med å bli frigjort fra globalister. Det er nasjonalisme, mine venner. Det er nasjonalisme. Det er ikke russiske flagg blant der også. Det der som er nasjonalisme, globalisme, er bare ondskap for alle sammen, for kledd som de gode. Blant annet sånne som Sofia Rana, som er en heks, som har kommet litt nærmere innpå scenen, de har noen planer for det også. Og som sagt, globalisme tjener ingen, unntatt de overiberstøtterike som er verden. Folket i alle nasjoner må frigjøre seg fra globalisme, være nasjonalister, sett sitt land først, selvfølgelig Burkina Faso først, for dem som bor der. Eller, jeg vet ikke, jeg skal kalle folket Burkina Faso-ere. Jeg aner ikke hva det kalles. Sammen med Niger og Mali nå, som alternativ media, støtter 100% opp mot de vestlige, perverse, satanistiske, pedofile globalistene. Jeg har tidligere vært innom BRICS, hva det er for noe, kort sagt, og hvor viktig det er. Kort sagt så er det
Det en ny valuta som antagelig vil erstatte for å være dominerende i forhold til petrodollaren, enn den fiat liksom pengene som i ferd med å fordyfte fullstendig. Det laget for å kollapse, og det gjøres en del grep for at hele økonomien i Vesten og verden skal kollapse. BRICS, etter min mening, noe som Norge burde absolutt hive seg på. Det BRICS, altså ordene jo utifra dem som grunnleggende startet det, Brasil, Russland, India, Kina og Sør-Afrika. Og det kjenner jeg det med BRICS, at du må ikke underkaste en totalitær vestlig sånn pride-ideologi. Altså, de har kun et økonomisk samarbeid hvor de bruker den samme gullstandardvalutaen til handel med hverandre. Hvilken politikk du driver på med utover det, det driter alle landene i. Det gjensidig respekt for eksempel India og Russland eller Kina, de trenger ikke å ha alt sammen, spesielt Sør-Afrika. Jeg kan ta et eksempel på det nå. Jeg viste tidligere her noen innslag fra Sør-Afrika, hvor grusomt det regimet der er, i forhold til ovenfor hvite farmere og hvite mennesker. Det drives et folkemord. Presidenten nekter på at det skjer. Og jeg har tidligere sagt at vi må fanatisk være tolerant for hvordan andre folk driver sitt land, og kun samarbeide om valuta hvis det her skal gå. Og når jeg mener at vi fanatisk må gjøre det, så viser det virkelig klart jeg mener det, når et land som Sør-Afrika er med der, som er så jævlig mot det hvite befolkningen, at vi må bli med på BRICS på et sånn nøytralt grunnlag, økonomisk grunnlag uansett, selv om det landet er sånn. Så får han ta andre politiske debatter på andre arenaer, enn den undertrykkende, totalitære, vestlige måten å gjøre det på. Vi skal til Arendalsuka, som sagt, og det koster en del. Det koster oss en oppimot 10 000, vil jeg tro. Blant annet så har vi måttet oppgradere GoPro for å få skikkelig sikkerheten på plass, pluss å få filmet det aller viktigste på en helt annen måte. Og for å støtte oss til det der, så kan du gjøre det. Hver som synes hjelper oss med det. Vi må selvfølgelig bo på hotell også. Ta gjerne kontakt hvis noen som vet om noen vi kan bo billig til, men vi regner med at vi bruker en 6-7 tusen eller noe på hotell, muligens. Så støtt oss gjerne til det her, for at vi skal være i Arendalsuka med SMS til 2003, kodeord AM49, og da støtter du Alternativ Media med 49 kroner i måneden. For å stoppe avtalen, så sender du bare AM49 stopp til 2003. Janli, vi skal til Arendal, men du var i Oslo i helga på lørdagen. Ja, det var jeg. Vi hadde egentligen två mål med att åka till Oslo i lördags. För det första så ville vi se om svenskar är fritt vilt, som Khomeini har sagt. Så jag stod där med svenska flaggan och vifta och fick väl en del ganska sura miner av muslimer. Det andra målet var ju att vi skulle få det bekräftat att polisen samarbetar med rödingar, alltså antifa. Och det fick vi bekräftat på flera sätt. Mm. Dessverre var det jeg måtte jobbe, men vi skal til Arendal sammen, som sagt. Ja, vi ser, skal vi ta en titt på den videoen som, eller kan du forklare først hva som skjedde med Sofia Rana? Jeg kan vel säga først at de var på mig tre gånger. Till att börja med så var den här studsande araben med prideflagg, han var på mig på en gång. Han sa för det första att jag inte fick vara där. Och sen försökte han fysiskt ta min telefon. Han tog tag i den och försökte kasta den i backen. Men jag visste ju att polisen stod och vaktade, så jag sa hallå, hallå, hallå. Och då stoppade han. Men vad gör polisen då? Ingenting? Ingenting. Okej. Okay. Det andra gången var ju den här batikhäxan med kameran som de kom egentligen flera gånger. De kom med flyers och gjorde sånt. Nej, nu visar sig jag. Gör inte. Nej. Sånt hela tiden. Och då sa jag till henne att gör du det där en gång till så går jag till polisen. Och efter de där två gångerna så tänkte jag, jag går ändå och tar en prat med polisen. Så jag gick bort till poliserna och det ser ni på upptaget, eller ni hör rättare sagt. Och där är det väldigt intressant fakta.
Där fick vi bekräftat hur norsk polis samarbetar med vänstersidan. Ja. Kan jag få en intervju med dig, Zeddy? Kan jag få en intervju med dig? Ja, det var ikke meningen å bryte. Jeg tror det passet veldig bra der, Anne, jeg beklager. Nei, det jeg syftet til var jo egentlig når jeg står og pratet med polisen, og så sa jeg at hur många gånger ska de få gå på mig rent fysiskt utan att ni gör någonting? Då var ju svaret bara att ja, men du har ett eget ansvar då. Och det intressanta är att de sa först att det provocerar dem att du filmar. Men sen när jag blir angripen av Sofia Rana och det kommer folk och det kommer en familj där och säger han får stoppa, ta bort och släcka videon, vår dotter är med där. Då bekräftar polisen att det är lov att filma. Så när han säger att jag har ett eget ansvar att det provocerar så är det väldigt motsägande. För jag har enligt norsk lag så har jag rätt att stå där. Och det var fler än mig som videofilmade, det var flera med kameror. Ingen av de här blev attackerad som jag blev. Så det har med att göra med vem som står där. Alltså, filmen. Så det här bevisar att, och samtidigt så sa de, Antifa menar ju på att jag inte hade lov att vara där. Det är ju en allmän plats. Dessutom hade de ett bord med flyers, de ville snacka med folk, de delade ut flyers. Varför ställer de det bordet just där om de verkligen på fullt allvar menar att just den lilla biten av Eidsvolls plats var Antifas? Så det är många motsägelser. Men alltihopa det här visar att polisen samarbetar med dem. De har order förmodligen uppifrån eftersom de inte behöver följa norsk lag. Så måste de ju ha order uppifrån att bara låt dem hålla på. Bara låt dem attackera. Och framförallt då det som var det mest störande. Det var ju att när jag blev fysiskt attackerad och de tog min mobil och slog den i gatan så skärmen sprack. Så kom polisen för att jag vände mig och sa okej, ska ni komma nu eller? Då kom de. Ja. Och de liksom flyttade på folket. Men de tog inte fysiskt att flytta på hem, gör de det? De ställde, nej. Men de ställde sig liksom emellan kan man säga. De kanske gjorde det på en annan måte än de gjort det. Visst, vi har gjort det där. Mm. Kan vi säga sånt? Men om man nu jämför med de andra hur det skulle ha sett i norr. Om jag hade vanlig, en vanlig tant som hade varit där och de hade flygit på mig och gjort så där, då hade ju polisen tagit personalia på Sofia Rana och company och sagt att det här är faktiskt inte okej, det här är trakassering, det finns flera lagbrott på det här som man kan, det är skadeverk etc. Då hade de ju flyttat på dem, tagit personalia och eventuellt kanske till och med kört in dem till polisstation och sagt att vad är det för folk som ger sig på en tant? Ja, eller det som är vanligt när det är andra är att man blir utvist från centrum i 24 timmar och så vidare. Det sker ju ja. Absolut aldrig dem. Och så måste man huska på att det är flera lagare. Det är Sian som har en stand. Och så kommer de och förstyrrar den. Og så kommer man for å filme det som skjer, så er det hun som blir anklagd for å ødelegge med sin tilstedeværelse deres. Altså, de har jo ikke så mange hjerneceller, de antifa-folkene, det vet vi. Men at politiet reagerer som de gjør, og det der er jo en del av det vi skal markere i Arendal også. Vi skal være der og se hvordan blir Norgesdemokraterne behandlet av antifa. For at nå har Sofia Rana bestemt at Norgesdemokraterne skal ikke få lov til å være der. Og hvordan den lille amfetamin-marinerte bombeflyvertina der skal bestemme hvem som skal tale i norsk offentlighet, det skal vi ha slutt på. Med at vi viser frem hvordan det gjøres der, vi skal være blant dem. Og så ser vi hva som skjer hvis tilsvarende skjer. Vi sikter på å kopiere en del handlinger og overføre det mot Arbeiderpartiet for eksempel, synes den. For å vise frem at det er forskjeller, at politiet er politisk, og vi ber politiet om hjelp til å markere den her og tydeliggjøre det for oss, med at dere ikke reagerer på det kommunisterne gjør, la dem forstyrre
arrangementet til Norgesdemokraterna, men når vi forstyrrer eller snakker med bare å stille kritiske spørsmål og er litt plagsom til Arbeiderpartiet, så må dere ta oss vekk for å vise, hjelpe oss og vise at dere er politisk. For det er som vi sier, det har ikke med hva de gjør, men er hvem som gjør det. Mm. Og det er det som er så interessant, for når jeg har gjort polisanmälan og når jeg har pratat med polisen, og når de hører det her, så, oj, gjorde de så? Nej, men det kan man ju inte göra. Oj, det är liksom den polisen som tog emot anmälan bekräftade att det är inte okej. Men de poliserna som var på Eidsvollplats bekräftade att de har order uppifrån att göra annorlunda. Här är den föreläggande anmälan för att få in något med en gång. Det är gjort, men vi vill också leverera en fullständig anmälan imorgon. Där det går på andra ting. Här är ju kun det materiella egentligen går på. Så den blir utvidet til en anmeldelse. Precis. Hvis det noen som det andre journalister, vi savner jo litt sånn andre medier som tar tak i det, så kvitteringsnummeret, det vel det som skal brukes kanskje. Det står 23-07-21 APN-DEFEB0. Her som bør ta kontakt for å få bekreftet det. Så det her, nå skal politiet og regime få vise sitt sanne jeg. Har de politisk klagside, eller er det lov å gjøre sånn som Sofia Rana gjør det? For da vil vi gjøre sånn vi og til enkelte vi ikke liker med presidens i der. Dette er ikke greit. Hun der kan ikke få lov til å holde på sånn lenger. Hun en ubetydelig politiker som bor på Twitter, holder på bare er kun opptatt av seg selv og bilder av seg selv. Vi så jo på videoen der at du ser jo langt ifra ut sånn som man ser ut på selfieene og alt det Dalla holder på med. Og hun der lille, altså hun for 40 de har ikke mer enn det, men likevel oppfører seg. Nei, vi skulle ikke si som 12-åring, men det feil 8-åring i barnslighet. Og hun skal få bestemme hvem som skal være her og der. Det her må norske myndigheter være veldig klare over å få slutt på, og vi vil dra til Arendalsuka for å snakke med masse folk og en del foreninger og høre hva som menes om det ene og andre. Men hovedmålet er å og markert dere her, og få slutt på det, og så politiet må tvinges til å ta en avgjørelse. Er det greit eller ikke greit? Det kan ikke være greit for den ene siden. Det er veldig skinnende. Jeg har jo vært på demonstrasjoner i andre länder, i Finland, ja, i Danmark og Sverige, og jeg har sett med egna ögon att hade det där skett i Stockholm till exempel, så hade det dykt upp två poliser på en gång och tagit dem där som angrep mig. I Finland likadant, Danmark likadant. Det är bara Norge som sharia-polisen samarbetar med Antifa. Vi har ju fått namnet på i hvert fall, eller kanske flera av dem i gängen som trakasserat där. Här har du en skicklig batikax till synlatna full av komplexer och tror att det blir vackrare att se att andra är dåliga människor. Få namnet på hur, få all upplysning om hur, var så snäll. Och de två här är skicklig som bombeflyvertinne. Vi vet vad hon till vänster lägger kastaren där. Vi vet ju vad hon heter. Vad heter hon? Hon heter Vivian Brattly Sørensen. Okej. Då har vi hur? Hur vill bli anmält? Vad med dig då? Det är de ser ut som de kommer grävd upp från graven. Och så det är någon som... De är inte frisk, det folk kan jag. De är inte det. Nej, man kan ju faktiskt inte fungera helt normalt om man... går omkring, demonstrerar mot rasism, påstår att man är för allas lika värde, omtanke, kärlighet, sån. Och så ger man sig på en tant som står med sin mobiltelefon och liksom systematiskt ska hålla på. Och det som ändå, jag vill säga några ord om det, är ändå anmärkningsvärt att det är så många som har som beröringsångest av det här. Det fick mig att vakna till lite grann. Många vänner och bekanta som inte ens vågar dela det här. Och det kanske är just för att den som drabbades av det här var jag. Men de ser inte själva saken. De ser inte saken att en grupp kommunister ger sig på en vanlig frilansjournalist, en 50-årig gammal kärring. De ger sig på henne, attackerar henne, har sönder hennes utstyr. Det borde vara intressant. Och jag tänker, hade det varit någon annan, hade det varit grannen, då hade det varit superintressant. Oh, så en politiker ger sig på, det får inte ske. Men nu när det var jag så var det så här,
där kan hon kan gott ha det så. Och då, det visar att man är mer rädd om vad andra ska tycka om dig än att okej, okay, ska vi låta det här bli en vanlig, en liksom, vad ska man säga? Ska vi låta det här bli så det blir i Norge, att det är okej okay för folk att attackera varann? Det, man ser inte det. Och det tycker jag är ganska, ganska farligt. Ja, det är många som stöttar på de sidor, men som är vanskliga, har problem med att visa sig samman, med att dela ting. Det är ett par profilerade personer som har skuffat oss väldigt, som du bad om hjälp, som har en massa följare som inte vill göra det, antagligen helt sannsynligt, på grund av att vi inte vill bli förbundet med alternativa media, för att det är akkurat det mobben här som har satt ett sånt stämpel på oss, ett stämpel som inte stämmer i hela tatt. Och så är det en som satt dig upp i en situation där, det ska vi ta ett uppgör med på ett annat tidspunkt, du vet kan det är, en profilerad person, det där var inte grejt, inte grejt i det hela tatt. Nej, det var det inte. Så då, hvis ikke jeg har mer å si, min vakre kone, så gjenstår det bare for Anneli å si. Ha en riktigt god torsdagkveld. Ønsker du å støtte Alternativ Media med 49 kroner i måneden? Send sms til 2003, kodeord AM49. For å avslutte avtalen, send AM49 stopp til 2003.